Halla, dette er Mats Fasterian Nilsen fra Projektor Pøblene igjen. Dette er video nummer to i vår serie. I den første videoen lærte vi om hvordan vi skal lage innhold, og det er fint. Vi har contentet vårt, eller innholdet vårt, klart. Supert. Denne videoen her skal vi snakke litt om formater. Når du skal jobbe kreativt med video, er det viktig at du kjenner til hvilke formater vi skal bruke, og konsekvensen av å bruke de. I dag skal vi gå gjennom et program som heter Ally. Det er konverteringsprogrammet til Resolum. Hvis man har installert Resolum, så kan man bare skrive en Ally, eller finne det nede i docken. La oss finne filen vår. Her ligger den. Den heter «Jeg trenger hudkrem». Vi la den ut til ProRes, sånn at vi skulle kunne lett konvertere den her til flere andre filformater. Legger den inn her. Flott. Dette er riktig fil. Og så trykker vi på «Convert one file». Hadde vi hatt flere filer, så måtte vi valgt alle filene før vi trykket på «Convert». Når vi snakker om formater, så er det viktig å skille to ting. Container og codec. En container er innpakkingen, altså filendelser som .mov, .mp4, .avi, og så videre. Mens et codec er måten videoen er pakket sammen på, og der den ekte marginen skjer. Det er her du får mindre filstørrelser, bedre ytelse eller lavere kvalitet. Alt avhengig av hva du velger. Til Facebook og YouTube bruker vi typisk et codec som heter H264, og som gir små filstørrelser. Det gjør det raskt å laste opp og ned fra nettet. Hvis vi skal redigere videre på den samme videoen, så bruker vi typisk ProRes. Her er det viktig med høy kvalitet. Og når vi skal jobbe i Resolum, så må vi bruke et codec som heter DXV. Det gir høy ytelse, som er spesielt viktig når man skal jobbe live. Vi kan velge mellom disse ulike parametrene. Som regel ønsker du normal quality, no alpha. Størrelse? Nei, jeg lager alltid HD, så da tar vi same as source. Output folder, same as source, helt greit. Legg den hvor du vil, kall filen hva du vil, det er et fritt land. Ytringsfriheten står jo sterkt. Her kan vi se, det går ganske kjapt. Flott. Da er vi ferdig. Trykker vi på quit. Og hvis vi da åpner Finder, så kan vi se, oi, der har vi originalfilen, ProRes-versjonen. Og der har vi den konverterte filen. Vi kan ikke spille den i QuickTime fordi Apple er Apple og er teite. Men i Resolum så kommer du få dødsgod performance dersom du bruker den filtypen der. Jo bedre det tekniske fundamentet ditt er, jo lettere vil det være for deg å være fri og kreativ. Det er akkurat som å spille et musikkinstrument. Jo bedre teknikk som du har i bunn, jo friere vil du være til å improvisere og utfolde deg. Tygg litt på den, inntil videre. Kjellabais!